Det her føler jeg at jeg må komme med en forklaring. Altså. Det her er overgangen mellom sykkel- og skisesongen. Men nå har jeg tatt en beslutning. Det er 8 dager til Birken. Jeg er i så god form at jeg har satt meg et nytt mål, at jeg skal komme først over fjellet i pulle 1. For i år så er jeg 40, jeg er i fjor da. Så var jeg 45-årsklassen. Så det er målet mitt. Så bli med meg og se på hvordan det går, om jeg klarer det eller ikke. Yes! Og når det er sagt, dette her er jævlig bra trening, ass. Yes! Nå er jeg klar. Nå er det 10 minutter igjen. Nå har jeg vært og plukket stein i rena, som jeg skal frakte over til Lilland her. Nå har jeg vært 3,4. Så er jeg 300 gram i her, da. Er jeg klar? Været er helt fantastisk. Altså, kom først i gang. Hvor lenge før er det å slippe inn? Hvis jeg ikke klarer det, så skal jeg glad for at det kommer velberget igjen. Vi høres. Nå er jeg på tur inn i båsene her, og her er jo et drøss foran meg. Nå ser du da. Man skal jo solide, naturlig fra Tromsø, Snorre. Jeg kommer faktisk helt sist, da. Har du bra til å kruse hver dag? Herregud. Da er man klar. Ja, ja. Her er bare å avansere, da. Lenge nord og lenge sør og øst og vest. Klokka er blitt 11 den på arena. Da må jeg gjøre det jeg alltid bruker å gjøre på arena. Det er å pakke og ta med noen steiner. Og over til Lillehammer. Helsikkes vekt der, vet du. Så jeg mangler 700 gram i sekken min. Så det begynner å gå tomt her nå. Jeg har tatt her før, vet du. Hvorfor gjør jeg det her? Hvorfor får jeg sett meg sånne mål hele tiden? Ikke hele tiden, men ofte. Da, det er bare sånn jeg er. Det er genetisk sammensatt også. Jeg liker å se frem til ting, sette meg mål. Det kan være også sånn som ferie, bursdager. Jeg må alltid ha noe foran meg som jeg må gjøre glede meg til. Og dette her er en av de tingene her. Det gir meg hinsides mye. Jeg har ikke vært for dette her, så etter faen hva jeg har holdt på med. Har noen gjort dette, ja. Har noen levd, da. Men dette her er ekstremt givende for meg, ass. Jeg er så jævla glad for at jeg oppdaget sporten. Jeg har faen ikke holdt på mer enn 10 år, vet du. Jeg er 46 år. Gud bedre så glad jeg er som oppdaget dette her, og som er i stand til å holde på med det. Jeg er takknemlig for. Thank you.
Det er sant. Ok, nå er det 6 dager til det skal skje her. 6 dager, det er litt jeg kan få gjort da. Litt kan jeg få gjort. Jeg er på tur med noen som ønsker å være anonym. Noen som er litt dårlige for meg, kan vi godt si. Da er det et triks da. Jeg tenkte å dele med øvrigheten. Det er rett og slett å sykle med sykkelvogn og ha med noen vekter. Så det blir litt tyngde. Her tok jeg med den her. Her er her. Det er gull verd å få litt utbytte av turene. Så da, nei, det er et brennhett tips. Litt god næring. Jeg tenkte faktisk på det at jeg har lyst til å dele med dere hva trening er og hva jeg gjør for å få til det jeg får til. Så det skal jeg snakke om. Herlig bringebær i år. Ja, nei, altså trening, det er mange som har meninger om det. Du kan lese deg gjerne om det på nettet, men for meg så er det enkle prinsipper også. Trening, det er rett og slett å gjøre kroppen i stand til å yte bedre. Når du har hardøkta, så gir du liksom kroppen beskjed om at du, vet du hva, neste gang så må vi tåle dette her bedre. Den jobben som gjøres, det er når det er ferdig. Da skal det repareres. Når du skal prestere på konkurranse, så om å ikke være i denne prosessen der det repareres og hamres inn i muskulaturen og de organismene som finnes der. Den siste uka, så er det mye du kan gjøre for å yte maksimalt og få utnytte alt det du holdt på med de ukene, månedene før der. For meg handler det om å ha noen skikkelige hardøkter 5, 6, 7 dager før. Nå er det 48 timer til Birken, og nå har jeg hatt 2 ritt i siste uka. I dag er det 48 timer igjen. Og i dag så tror jeg skal gjøre noe veldig bra. Jeg skal ha en rolig tur, men så skal jeg også ha noen harde smådrag, sikkert 20 stykker,
på 10 sekunder, 90% gass i 10 sekunder. Det var en 10 sekunder, og det er nok. Jeg må ikke ta mer enn 10 sekunder. 20 sommer. That's it. Det er så befriende og herlig å være i form. Her er den siste kneika opp til Exit-hytta. For meg så er dette bare en fantastisk enkel bakke. Jeg slipper liksom å ta meg ut. Det er bare, jeg sykler bare opp her og
Og det er noe jeg verdsetter ekstremt, altså. Det er herlig. Alle sammen kan komme hit. Det er ingen begrensninger. Se her. Ja. 100 i puls. Og vet du hva? Du får igjen rubbel og bit det i hverdagen. Så går jeg ture med folk. Gå opp trappa. Ha generelt energinivå. For det er jo bare sånn at trener så får du energi. Sånn er det. Hvis du ikke tror meg, prøv det. Mange som ikke skjønner en skit av det, men prøv det, så kanskje dere skjønner det. Jeg har vært heldig av Sport 1 Arena og få oppleve sykkelen i natt, så nå er den gulle godt, sant? Nydelig! Da skal vi komme først over fjellet, vi. Så får vi se hvordan den går. Og dem her følges på Instagram forresten. Sport 1 Arena. Vi hørs!
Hvis dette her skal gå, så er det avhengig av å ha utstyret i orden. Det er ikke noen tvil om det. Og da er det bare én plass. Jeg får sikret det. Ordentlig. Det her. Ja, det er bare én plass. Det er naturlig å dra. Det er Brattørkaja og sykkel. Det er Pål! Er Anders her? Nei. Det kan du, vet du. Der, vet du. Der er en godt i gang. Utstyret må være i orden. Her ble det oppdaget en feil. Så da fikser han tvert her. Jeg er litt glad for at det ikke er Anders er på jobb, for det har blitt koffertsnakk. Tvert det snakk om utstyr, ass. Vi tar jo på litt glidemiddel. Ja, faen. Sånn at det som skal gli, glir. Inni hølet her, ja. Inni hølet må ha glidemiddel, sånn er livet. Så, ja. Ikke undervurder ja, viktigheten av. Ja, det er sant, ja. Neida, sykkel og koffert, det er... Ja. Her er vi fem stykker da. Skal vi kjøre kontrollert? Kuljas eneste 26-tommer. Er du glad i sykkelen din? Ja, sykkelen. Jeg vet det. Det er viktig med humor da, så jeg laget faktisk en vits da. Den skal jeg prøve her nå. Alle danskene sier jo ja men ass, før alt de sier ja men ass og ja men ass. Så jeg har funnet opp en vits på hvordan en danske nyser. Han sier ja men ass! Å det er vennet. Det innså ikke jeg kom. Nei.
Ja, nå kjeder jeg meg litt, ja. Men, ja. Jeg må spare litt kreft, da. Revansjesugen. Thank you.
ellers så kan jeg ikke tråkke nedover med foten her. Det bare opptråkk. Og rumpa, den helt herpa. Det begynner å bli sliten da, altså. Rumpa, ja, har ikke det å snakke mer om det. Thank you.
det ser ikke bra ut. Det ser litt dyrt ut, synes jeg. Nei, men det jeg opplever nå kan ikke måles i penger for å si det sånn. Helsikker altså. Jeg mener jeg hadde veldig gode sjanser til å stikke av med seieren her også. Med rykket jeg har planlagt rett etter hoppbakken. Nå må jeg bare tenke positivt da. Rett og slett. Ja, ja, ja! Den bidrar litt da. Nei. Nå skal jeg ringe en person som jeg må få litt trøst. Neida. Det er ikke så ille. Det er sint vær. Men fakken. Jeg kan si det er store stein der. Jeg har aldri sett en stein der før. Den var faen av stor, ass. Ja, ja, nei. Sånn gikk det gangen her. Klarte ikke å komme først over fjellet. Har du dusjet? Skuffelsen har lagt seg. Men det er én ting. Jeg skal avslutte videoen her med å si at neste år så er det payback time. Da skal jeg bedre komme først over fjellet. Så vi snakkes. Takk for tiden. Jepsi depsi, et lite bonusklipp, ja. Jeg sitter nå og redigerer her da, i filmen som du ser på nå. Så det er en litt sånn småfunnig sak her. Ja, så du, vet du hva? Da takker jeg for titten, så høres vi senere.